hvis det øya da. Og så det klipper her, det veldig bratt her. Min rolle på Utøya var litt sånn, jeg var på en måte en slags sånn maskott på en måte. Jeg prøvde å se på det her som en treningsøkt, bare psykisk da. Mm. Kanskje faktisk jeg velger deg. Du representerer meg på øya nå. Og da ser jeg en politimann, og det stegene hans. Han går egentlig veldig sakte med et gevær. Vi startet her, i teltet. Jeg meldte meg inn i AUF når jeg var 9. Av meg selv, faktisk. Til å bli statsminister, så rull. Og så blir jeg fortalt at broren min er skutt i hodet. Dø i dag. Her ikke slutten.